Hi, Fat Mike. Halla, Sexy. Ja, hva skal du kjøpe i dag, da? Tenkte å kjøpe noe til Martine i hvert fall. What? Hva skjer med de nakne folka her? Ja, nei, jeg skal ha meg et par øl i kveld, ja. Jeg er ganske lei av den lange bilturen vår. Har du tenkt på noe middag i dag, da? Å ja, så du mener at meg og Elise skal liksom lage middag til dere, ja? Ok. Nei, vi får ta noe pizza her, sånn. Ja, ta med 3-4 asker. Det er jo meg og Arne spiser jo litt mye. Nei, vi må kjøpe noe alkohol òg, da. Ja, ta det, så kjøper jeg et par donuts til meg og I Arne. don't like you. Nei! Fuck deg, da! Hun bare Ja. Å! God damn Alle you! It's våpen! not giving Hjelp a meg! damn. Arne! Arne! Hjelp meg! Hei, hei. Sorry, jeg klappa til han ene, for han bare 'I don't like you'. Jeg bare 'fuck you', da. Å ja, nei, men han snakka han jo, han ble redd. Jeg bare smekka Ja. han igjen, da. Jeg skal bare ta med noen øl, sånn. Og så ser jeg at det er noe Yes, jeg skal vin ha og 4 donuts whisky. den her. Og så har du en pakke kondomer. Jeg skal ha noe Kan whisky. gjerne ta med jordbærsmak. Ok, vi møtes da, Mike, på det sted. Det gjør noe. Ja, gjør det. Der kom du. Hvor blir det av de andre? Nei, jeg vet ikke helt. Jeg tror de skulle komme litt etterpå. Så, men jeg kan jo prøve å ringe på Arne, da. Ja, ok, ja, gjør det. Ja, morn du, det er Arne. Ja, hei du. Det er Mike Ja, som morn ringer. du. Ja, hei du. Ja. Nei, jeg lurer på, er dere med hverandre, dere nå, eller? Hei, jeg hører ikke så veldig godt. Jeg kjører en bobil, en jævla stygg bobil bak meg, så jeg hører ikke så godt. Ja, nei, men vi står jo nede ved sjøen, vi. Er det lenge dere er her? Ja, hvor er det dere står hen, da? Nei, vi står nå og kjører over brua, så er det bare å følge veien bortover, så ser du bilene våre. Ja, men det er bra. Er det på venstre eller høyre side av elva, da? Det blir på høyre side av elva. Ja, men det er bra. Da kjører vi inn der. Jeg tror det er den der jævla kona di som er bak her. Ja, nei, men ja, du kan være litt stressa noen gang, men Ja, hun ligger litt tett oppi ræva på meg. Jeg blir redd, sjø. Ja. Men tett oppi ræva. Ja, Nei, nei, du ja, kom nå. må nok gi henne en biff i kveld, vet du. Ja, det blir nok det, vet du. Ja. Ja, men det er greit, Ja. da. Vi er ikke der om veldig lenge, over. Ja, men det er greit. Da Yes, snakkes vi. yes. Yes. Yes, yes. Ha Ha det. Jeg koser meg med en pils nå, så du skal ikke si noe det. mer. Der er Nå de. kommer jeg og Der er voldtar de. deg bak igjen. Hør. De kommer Hold her. kjeft. Ja. Der, vet du. Der Morgen, kommer dagen! Halla! Babe. Hei. Mort. Hei, Halla, pussy. babe. Jaså, Ah, ja. akkurat ferdig med pilsen nå, tror Hei, baby. jeg. Halla, søta. Ja. Har dere begynt på noe mat snart, eller? Det Du, er jævlig, altså. kan jeg få lov til å kjenne litt? Har du Ja, der et dag, ja?
Ja, De der, ass. Den kommer etter hvert inn, vet du. Og vi skal ha camping med de. Ja, beklager deg, jeg måtte ha med Mike da, vet du. Skal vi gå og høre hvordan det går med dem da? Ja, vi får gjøre det. Må ikke ha på pulsen hennes da. Hei, Lise! Nei, hei! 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 Hallo, kompis! Har du vært litt feitig siden sist, eller? Har du farget hår, eller? Ja, da. Det er blitt så permanent. Vi har litt mer hamburgerer, vet du. Hæ? Det blir litt mer hamburgerer for tida. Og det er en superpuppe! Ja, ja, sånn er det du har fått med, vet du. Ja, det er det. Ja, hvordan skal du gjøre det med deg, da? Nei, det går bra med, vet du. Nei, ser du flatpackene her, da? Nei, jeg har ikke noen ryk. Du har så svære, fine pupper, da. Pine, de er fantastisk. Jo, jo. Nei, vi ordner dette, vet du. Ja. Nei, jeg får sette opp litt her, ja. Ja, du får det. Ja, ja. Ja, sånn går det med dere, da. Jeg har hørt at dere har flyttet. Ja, vi flyttet til Stovner. Nei. Jo, litt sånn ut på landet for min del, men ja da, det går noe fint. Vi bor fortsatt i sentrum, vi da. Åh, dere gjør det, ja! Ja. Ja, dere har kjøpt dere hus, dere? Ja, midt i sentrum, men... Altså, jeg liker ikke så godt da, men... Han er bare... Nei, vi må bo i sentrum. Har du snakket med Nils om det da? Ja, altså, jeg pleier å si det før vi legger oss da. Ja. Før det skjer noe, vet du. Ja, åja, ja, ja, jeg skjønner. Ja. Går det greit om jeg og Mike tar oss en tur ned på vann og fisker, eller? Ja, jeg har kjøpt pizza i dag da, men... Ja, men jeg har lyst til å fiske litt, vet du, når jeg er på vannet her. Det tar med meg ikke, så... Ja, fisking, vet du. Det er lenge siden vi har gjort. Vi tar med oss bilen våre, vi. Mike? Ja, ok. Jeg må få en hadesyste. Ja, ok da. Ha det. Ha det. Åh, må ikke klippe for mye pulsene nå, nei. Nei, seri, jeg er litt sånn kåt i dag selv. Ja, du skal glede deg til en kveld, søtta. Ja. Vi snakkes. Vi gjør det, baby. Ja, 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 ro ned nå. Jeg har tatt en pil så, vet du. Vi har ikke så mye bensin, babe. Bare sånn at du vet det. Ja, men jeg reiser og fyller litt, vet du. Du, Nils? Ja, ok. Nils? Mike? Nils, men jeg. Han her, Nils. Mike? Nils, har du med øl? Jeg? Ja, du, var ikke du som kjøpte øl da? Jeg tenkte ikke, det var ikke Mike som kjøpte øl, var det det? Var ikke du som kjøpte øl da? Det må være Mike som... Hei, jeg har jo ikke noen butikk for å kjøpe noe øl, jeg. Nei, jeg har kjøpt øl, ja. Ja, men jeg kan reise og kjøpe meg noe nå, for Polo stenger i 6, så jeg rekker å stikke innom. Kjøp meg Heineken til meg da. Ja, jeg skal kjøpe meg Heineken, så skal jeg kjøpe meg 3 flasker vodka, tenkte jeg. Ja, gjør det. Ja, yes. Vi stikker, ha det. Ha det. God tur. Takkes da, Pussy. Hei, Elise. Jeg har en del sånn vodka og sånt i... Nei, faen, det ligger i bilen! Nils! Nils! Vi tar bilen deres! Fy faen! Helvete, altså! Ja, vi gjør det. Skal jeg prøve å ringe igjen? Ja, ja, ta og ring dem. Jeg aner ikke hvor de kjørte. Ringer, Mike. Halla, baby. Hei! Du, nå har det sånn at Martina har nevnt en vodka i bilen som dere kjører, så... Vi følger etter dere vi nå. Ok, dere er det, ja. Ja, men... Ja, vi skal ha litt vodka, tenkte vi. Så faen, jeg har ut her, vet du. Ja. Men, vi har noe litt ekstra vodka noen måneder gammel i bilen vår, da. Men, vi skal jo være på butikken og sånn, så det er jo bare koset opp med det til vi kommer tilbake. Ja, men den lukter jo rakfisk, Mike. Ja, men, altså, det... Rakfisk, det heter jo rakefisk-vodka, så... Jeg tror det... Ja, nå er vi etter dere, så vi kommer snart. Ja, nei, men greit. Ja, ha det. Ha det. Nuss. Herregud, åh, hvor er de egentlig? Herregud, åh. Jeg kan ikke gå noe. Er ikke det her bensinstasjonen? Jo, fersken det er det, ja. Den så ganske sånn nedlagt ut da. Den gjorde det. Ja, det så ikke mye liv her, nei. Hvor er de? Skal jeg prøve å ringe de? Jeg kan gå inn og se mens jeg... Ja, ok. Da skal jeg prøve å ringe. Nei, de svarer ikke. Fasken. Åh, hva skal vi gjøre? Åh, ok. Vi må prøve å finne de. Sikkert, altså.
Ok, jeg må lete etter den stygge bilen vår. Ja, den da. Campingvogna. Bilen. Det kan hende de mente den bensinstasjonen her, da. Her er bensinstasjonen, ja. Hva skjedde jeg inn? Det her, da. Åh, jeg ser jo ingen her, da. De er jo ikke her. Ja, der! Der er de. Oi, der er bilen. Der er de! Der er de! Nei, de kjører for oss! Ja, de kjørte! Kom her, ja! Kom her på meg! Herregud, Mike! Faen, altså! De kjører! Hva er det de driver med? Se da, der er de! Herregud! Åh! Hvor kjørte vi? Til venstre? Ja, høyre? Venstre, ja. Jeg tror det var høyre egentlig, men jeg... Herregud, skatte til å finne dem, jo. Jeg kan ikke ha kjørt her, for da var Tanjen for lenge siden. Ja, kanskje det. Nei, han er ikke her, nei. Nei, da må vi... brems! Ok, da snur vi da. Skal jeg prøve å ringe Nils, eller? Ja, prøv det. Ringe Nils. Herregud, dette svarer, eller da? Svarer ikke? Altså... Men jeg fortsetter rett frem her på veien der, kanskje. Jeg tror han tok en høyre, ikke? Ok, skal vi fortsette her, da? Ja. Stopp deg, faen! Midt i veien, da! Ja, midt i veien, da! Har du ikke hørt budskapet til Statens vegvesen til veien, vet du? Ja. Oi, der er bilen der! Oi, hva er det helt på meg? Fiske! Hallo? Ja. Det er mye koselig, deg. Mike! Hallo, hallo! Hva i helvete er det helt på meg? Dere svarer ikke når vi... Nei, vi... Må hygge oss litt. Hæ? Hva skjer med at dere ikke svarer på oss? Jo, vi har prøvd å ringe dere. Det er ingen som har ringt meg. Ja, men det er ingen som har ringt meg. Jo. Vi prøvde å ringe, og så så vi at det bare stakk. Vi skulle jo møtes, for vi skulle ha visken i bagasjerommet. Ja, vi sa jo det til nok. Faens, mannfolk. Ja, men vi måtte jo komme hit igjen da, og levere viskeflasker til dere. Den ligger i campingvogna, i campingbilen. Åja. Den gjør det, ja. Ja, det gjør det. Se på han da, han bare... Det er ikke dekning oppi her. Å nei! Ja, jeg får se hva det er, ja. Ja vel, da får dere bare fiskevei, da, meg og... Ja, dere går opp og steker litt grandis på bilen, så kjenner vi etter hvert. Ja, vi kommer etter hvert. Da får vi drikke litt, da. Skal vi ta bilen deres? Ja, vi tar deres. Ja, vi... Herregud, hvor skjent at den er... Åh! Se på den store fisken jeg får! Skjent at bilen, ass! Ja. Ja, det er ikke rart da når vi kjører på de veiene her. Midt! Ja, herregud, ass. Ok, var den i campingbilen våres? Hun sa la inne campingvogna, ja. Da har... Har han lagt nøkkelen her, da? Jeg ser den da, der sa du den da. Neida. Det er ikke nøkkel her. Herregud. Er de under dekka, kanskje? Se om dere ser åpen. Jeg kan sjekke her.
flasken her ligger nøkkel, ja. Ja, så, ja, det var ikke nøkkel på vår i hvert fall. Nei, her ligger den. Så bra. Oi, du, der kommer de, der kommer de. Oi, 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 oi. Oi. Klart i dag. Akkurat, ja. Hei, Nils. Du har nøkkelen vår. Hæ? Du har nøkkelen. Nøkkelen? Åja, men det der skal jeg gå og låse opp, jeg. Hei. Sånn, her er fantastisk opp. Åja. Vær så god. Er ikke den grønne våre? Nei, vi har den blå vi da. Åja. Hva faen er det? Ja, da tok vi feil. Wow. Grønne våre. Ja, ja, men du kan mer inn, om dere enn meg, vet du, Mike. Ja, jeg kan jo det. Nei, men jeg får åpne, så får du ikke visken.